Da skal vi stifte bekjentskap med et program med det ambisiøse tittelen Explain Everything. Og jeg må si at dette er vel kanskje en av mine nye favorittprogrammer, Explain Everything. Hva er Explain Everything kan kanskje være litt vanskelig å forklare. Jeg skal gjøre et forsøk. De presenterer seg selv som en interaktiv tavle. Jeg vil si at det er en blanding av en interaktiv tavle og et presentasjonsprogram som presenterer sluttprodukter på video. Explain Everything er egentlig et program som er på en plate, en flat overflate. Og på den overflaten kan du putte inn mange forskjellige ting. Du kan ta en penn og tegne. Det er ikke noe tvil om at dette programmet det egner seg absolutt best på en touchskjerm, der du typ kan tegne med fingeren eller du kan tegne med en penn. Denne programvaren fantes først for iPad, men finnes nå for de fleste plattformer. Men min anbefaling er, hvis du har mulighet, bruk alltid en touchskjerm. Da senker du brukerterskelen, og det blir enklere å gjøre produktet bedre. Hvis du gjør sånne saksebevegelser, så kan du fort gjøre ting større på skjermen. Du har en enkel måte å kunne flytte det rundt etter hvert som du gjør det. Og da gjør dette her at det blir mye enklere. Og det du faktisk gjør helt nederst på programmet, så er det en sånn record-knapp som du trykker på record for å spille inn. Så du kan ha gjort klart mye klart på skjermen, filmer og hva det skal være for noe, klart og gjør det klart, og så spiller du inn, og så legger du på din egen kommentarstemme. Andre ting som du kan legge inn, det er du kan skrive vanlig tekst selvfølgelig, og bestemme størrelsen på den. Du kan legge inn bilder, du kan legge inn videoer, enten videoer du spiller inn i programmet, eller eksterne videoer inn. Du kan, som vi allerede snakket om, flytte, du kan zoome. Du kan gjøre dette her med forskjellige objekter, så for eksempel hvis du har bildet av jordkloden, så kan du mens du spiller inn la månen gå rundt jordkloden, må dra den rundt. Og for sluttbrukeren så ser du ut på filmen som du har laget en animasjonsfilm, der eventuelt da månen går rundt jorda. Du kan også sette inn filer, og du kan også sette inn nettsider. Det som veldig mye av det bygger på er at man skal spille inn lyd og forklare, men du kan også hente eksterne lydkilder som musikk for eksempel, som du legger inn. Første gang jeg stiftet bekjentskap med Explain Everything var på et skolebesøk i England for et par år siden på en barneskole, og der var det en frøken som hadde 1-1 iPad i klassen, og så gikk jeg rundt bort og spurte liksom, hva er den viktigste appen for deg? Og så sier hun følgende, hvis jeg har Explain Everything og Book Creator, så klarer jeg meg godt uten alt annet. Book Creator, det er et sted der du lager bøker for iPad, slik at man kan bla seg frem og tilbake i bøkene. Og det hun gjorde, at i veldig stor grad så lagde hun filmer i Explain Everything, og så satt hun de filmene igjen inn i disse bøkene, som for eksempel var Book Creator. Og det var ikke, hun sa at veldig lenge så hadde man snakket om at man gjerne ønsket elevaktive undervisningsformer, men hun mente at hun ikke hadde fått det til før de fikk 1-1 deviser i klassen og Explain Everything. Og hennes jobb gikk fra å være en foreleser til å bli en veileder. Og hun mente at det skapte mer dybdelæring hos elevene ved at man først måtte sette seg inn i ting før man kunne lage sånne forklarende videoer som Explain Everything gjør. Og dette støttes også veldig opp i pedagogikken. I for eksempel læringspyramiden så er jo det nederste og viktigste nivået det er å lære bort til andre. Og som den læreren sa til meg, det er at de må forstå et tema før de kan lage en film der de forklarer bort dette her til andre. Hvis vi går og titter på Bloms taksonomi,
så kommer dette med å lage informative, forklarende filmer, det kommer også delvis på nivå nummer tre å anvende, men også på den høyeste nivået, dette med å skape og lage ting ut fra revurdert kunnskap. Så det en stor pedagogisk nytte, mener jeg, å ta i brukt verktøy som Explain Everything. Det rene kinderegget for meg, for at det aktiviserer, vi får studentaktivitet, vi får en god samarbeidsarena, enten det snakk om at man lager slike presentasjoner sammen rundt en dings, eller at for eksempel en elev lager en opplæring innenfor ett tema, og skal bruke dette produktet til å lære bort til andre elever. Og det sist men ikke minst, så tror jeg dette et veldig godt eksempel på god bruk av IKT, der man bruker IKT på muligheter som ikke var mulig i penn- og papirets tider.